Islams hellige tekster. Den hellige teksten i islam er Koranen. På norsk så betyr dette noe sånt som resitasjon, altså det å si ting høyt. Koranen er Allahs ord som eksisterte før den ble åpenbart for profeten Mohammed. Det er hva Koranen selv sier. Dette er ord som eksisterer kun på arabisk. Oversettelser er å forstå som tolkninger og aksepteres tradisjonelt ikke som Allahs ord. Det vil si at du må lese og forstå Koranen på arabisk for å høre det Mohammed fikk åpenbart fra Gud. Ifølge Koranens sure 15 så garanterer Allah selv for at teksten er blitt overlevert riktig, og at det som sies her ikke er endringer, slik som man da har sett med både det som står i Bibelen og i Tora. Dette var noe som først ble vedlikeholdt og opprettholdt muntlig, det vil si at folk fortalte disse Koranutdragene til hverandre og memorerte de. Men det var da på 650-tallet at dette ble samlet og nedskrevet i én versjon, som var den absolutte versjonen. Formålet med denne nedskrivningen av Koranen var da å hindre feilsiteringer. Så enkelt sagt så eksisterte Koranen som en muntlig Koran de første tiårene, før den da ble skrevet ned. Og på den måten så kan vi fra 650-tallet følge Koranen i tekstkilder fra denne perioden. Her har du et eksempel på en av de tidligste versjonene av Koranen, og her ser vi da at Koranen er skrevet på et litt annet skriftspråk enn det arabisk som brukes i dag. Koranen har 114 surer, eller kapitler som vi sier på norsk. Det betyr at det er 114 forskjellige tekster som utgjør Koranen. Inndelingen er gjort etter størrelse, ikke kronologi eller tematikk. Det betyr at du får først da en veldig kort sure, kalt åpningsbønnen, og så er sure nummer to den lengste, og så blir sure nummer tre litt mindre, og sure nummer fire litt mindre, og til slutt så består surene, når vi kommer helt ned mot 110-112, av et par eller en setning. Det betyr at når du slår opp i sure 1 og leser deg fremover, så leser du ikke disse surene slik som informasjonen ble åpenbart for Mohammed. Du leser de etter størrelse, altså de er satt inn etter størrelse. Det betyr også at tematisk sett så må du hoppe veldig frem og tilbake for å kunne lese mye om én ting i Koranen. Koranen inneholder jo veldig mye. Den inneholder formaninger fra Gud om hva vi burde gjøre. Den inneholder en del lære om hva man skal tro og hva man skal gjøre. Den inneholder fortellinger, historier, og den inneholder konkrete lover. Det er vanlig da å skille mellom de surene Mohammed fikk i Mekka og de surene Mohammed fikk i Medina. De såkalte Mekka-surene, de man fikk mens han var i Mekka, det inneholder det mest grunnleggende trosinnholdet i islam. Og det er da som regel da de korteste og tidligste surene, mange av de som står bakerst i den måten man strukturerer Koranen på. Medina-surene, de inneholder mer sånn juridisk og sosial veiledning, det er de lengste og de siste surene, og det er surer som da, for eksempel sure 2 og 3, som inneholder veldig mange regler for hvordan man skal leve. Så det er altså vanlig å dele Koranens surer inn i Mekka og Medinas surer. Hvis vi sammenligner litt hellige tekster her, da, så kan vi jo se at Koranen er en direkte åpenbaring fra Allah. Det er noe Gud gir til profeten Mohammed gjennom engelen Jibril, mens Bibelen regnes som en indirekte åpenbaring fra Gud. Det er jo Jesus Kristus som er selve åpenbaringen, altså Gud i menneskekropp, og tekstene er fortellinger som er skrevet ned av de som opplevde dette her. Det er skrevet ned i århundret etter at Jesus dør. I kristen tradisjon så mener man da at altså nytestamentlige bibeltekstene er inspirert av Gud, men de er ikke direkte skrevet av Gud. Det er jo da Koranen, hvis man kan bruke begrepet skrevet. Koranen inneholder 114 surer, og Bibelen inneholder 66 tekster. Bibelen er betraktelig lengre enn Koranen, og vi deler Koranen da inn i Mekka-surer og i Medina-surer, mens vi deler Bibelen inn i det gamle testamentet, som er den jødiske pakthistorien, og det nye testamentet, som er den kristne pakthistorien. I kristen bibeltradisjon så har man jo hatt litt forskjellig praksis med hvordan man leser Bibelen. Noen leser den fundamentalistisk, det vil si at de leser den veldig ordrett, det som står der, det gjelder uansett hva som står der, mens andre leser den litt mer liberalt, det er litt selektive, de velger ut det de mener er viktig å følge.
I islam så har jo Koranen ikke vært utsatt for noe spesiell historisk tekstkritisk tolkning. Det har ikke vært tradisjon for å sammenligne de forskjellige manuskriptene av Koranen, eller gå spesielt kritisk til verks på hva som står der, når vi tenker på hva slags type språk det er, osv. Så det er en del forskjeller i måten man ser på Bibelen og Koranen som hellige tekster. Men ved siden av Koranen så har vi hadith, og hadith er fortellinger om viktige personer i islamsk tradisjon. Og først og fremst så gjelder jo det dette da profeten Muhammed og hans liv. Og disse hadith-tekstene, de brukes da til å kommentere Koranen, de brukes til å forstå Koranen, og de brukes til å utdype Koranen. De er rett og slett der for å utfylle Koranen. Så Gud har åpenbart, altså Allah, har åpenbart Koranen for profeten Muhammed, og det er jo da den helligste teksten i islam. Men i tillegg så har man da historier om profeten Muhammed, som er der for å kunne se hvordan han forsto, hvordan han kommenterte, hvordan han utdypet da Koranen. Og dette er jo for at de troende skal forstå Koranen bedre. Og dette er jo helt grunnleggende for det vi kaller sunna, dette med å rett og slett følge i profetens fotspor. For muslimer så er profeten et menneske som har gått foran og vist vei, og måten profeten da forsto Koranen på, er nedskrevet i disse hadith-fortellingene, og er ganske da avgjørende for hvordan muslimer også prøver å forstå Koranen. En tradisjonell hadith er jo da bygd opp av to deler. Først så er det beskrivelse av overleveringen. Man får vite litt om hvordan denne historien har kommet fra sitt historiske opphav til de som leser det. Og så får vi da fortellingen om profeten Muhammed. Men understreker at hadith-tradisjonen også inneholder fortellinger om andre enn Muhammed. Men det er for så vidt Muhammed som er den viktigste. Her har vi et eksempel på en klassisk hadith om engelen Jibril. Og den lyder slik. En dag mens profeten, altså profeten Muhammed, satt i selskap med noen mennesker, kom engelen Gabriel og spurte: Hva er islam? Allahs sendebud, altså Muhammed, svarte: Tro er å tro på Allah, hans engler, åpenbaringen, hans apostler, og tro på oppstandelsen. Her gir altså profeten Muhammed svar på noen av de viktigste tingene man skal tro på i islam. Engelen Gabriel spurte videre: Hva er islam? Allahs sendebud, altså Muhammed, svarte: Å tilbe Allah alene og ingen annen. Å tilbe bønner perfekt, til å betale den obligatoriske veldedigheten og å observere faste under ramadanmåneden. Det betyr altså at her gir profeten Muhammed deg svar på noen av de viktigste tingene du skal gjøre. Du skal tro på én Gud, du skal be, du skal betale veldedighet, og du skal faste under ramadan. Hva er ishan? Spør engelen Gabriel. Muhammed svarer: Å tilbe Allah som om du ser ham, og hvis du ikke kan oppnå denne tilstanden av hengivenhet, så må du vurdere at han ser på deg. Med andre ord, husk at selv at Gud alltid ser deg når du gjør det du er blitt bedt om. Da spurte engelen Gabriel videre: Når vil dommedagen komme? Allahs sendebud svarte: Dommedagen er en av fem ting som ingen vet, unntatt Allah. Og da presiserer jo da Muhammed her at Allah er en gud som transcenderer oss mennesker. Det er en gud som vi ikke kan vite alt om, og denne guden har kunnskap som mennesket ikke kan få. Så dette er et eksempel, et klassisk eksempel på en hadith-fortelling, en fortelling om profeten Muhammed, og denne brukes jo da for å presisere de grunnleggende tingene. Det å måtte sitte og slå opp i Koranen for å komme fram til disse punktene her, den kan være ganske omfattende for folk, men det å lese eller å huske en slik hadith-fortelling vil jo gjøre oppgaven langt, langt enklere. Så hva blir da forskjellen mellom Koranen og hadith? Altså, Koranen er den evige, uskapte bok, det er Guds ord, mens hadith er fortellinger om profeten Muhammed. Koranen er nøyaktig og feilfri, og det vil ikke inneholde noe som ikke stemmer, mens hadith baserer seg på muslimske vitners utsagn og vil potensielt kunne inneholde ting som ikke stemmer. Fordi det er muntlige overleveringer, og dette har ikke blitt nedskrevet før vi kommer på slutten av 800-tallet. Koranen derimot ble skrevet ned i løpet av 20 år etter at profeten Muhammed døde. Koranen er den øverste normen, dvs. Det er den øverste retningslinjen for hvordan muslimer skal leve og hva de skal være opptatt av, og hadith utfyller denne her. Og når det gjelder Koranen, så er det 114 surer. Det er ikke et altfor omfattende tekstmateriale, mens hadith består jo av mange, mange samlinger. I alt hovedsak så er det seks hovedsamlinger med mange, mange tusen hadither. Så Koranen er den hellige teksten, mens hadith også har en slags hellighet over seg, fordi den handler om profeten Muhammed, men kan ikke altså sammenlignes med Koranen.